Hei, jeg heter Tom Lathaksen. Jeg jobber som personlig trener og fjellguide. I dag skal jeg vise deg slyngetrening. Fantastisk enkelt å ha som hjemmetrening. Det kan gjøres i forbiparten på noen minutter, eller du kan ha helt økt. Den her genial i den forstand at du kan henge den over døra. Dette typen reddkår, men jeg tenker at med litt kreativitet, så kan det her... Den første jeg skal vise med. Er Superman. Tar mye på armer, mage og rygg. Viktig å holde inn magen. Bli stabil. Og gå så langt ut som du har styrke til. Blir det for tungt, kan du gå lenger frem. Det er også... lett, så kan du faktisk ta med en arm. Den tung som du ser. Den øvelsen jeg skal vise nå, kan vi kalle reka. Den kan gjøres på mange måter, men i dag har jeg lyst til å trene mest mulig mage. Så da står jeg i planke. Stramme magen. Jeg rett og slett krønsje magen. Prøv å la magen gjøre hovedjobben. Det vil si, ikke så mye bevegelse i hofta. Den kan du selvfølgelig videreutvikle. Samme utgangspunkt. Fram. Sterk mage. Nå skal jeg ta en sideplanke. Her er det viktig å være sterk i magen. Plassere. Gjerne gjøre bevegelser. Nå skal du øke tyngden der. Kom oss for å rotere.